Ta Jesus kom til jarðar, så løyde han seg opp til han var avhengig av Hellige Andans hjelp. Angelen sier ved Marie at kraft hins haksta skal skugga yvir til. Du skal løsne til heilige ting som skal være gitt ut her, være kalla sonur Guds. Og Matteus 8:18, hon var funnet ved baden av halga andan. Åren Josef kjent henne, men hon var funnet ved baden av halga andan. Halga anden tók Jesus, tók året ur himlen, og gært han og livmøverne av Mario. Jesus sannur god og sannur mævur. Du måst også virkjenne til og sutja til at han mævur. Og det bor i tøy at han menneskesåneren. Hvordan han menneskesåneren? Jo, han av Davids att. Han av Juda attargrøyn og Davids att òsne. Og han sonur Mario, tøy han menneskesåneren. Han altså som øyne av okkon. Men han god komin. Josef narskast han ikke. Josef ikke norskjana. Hvordan kan dette være vidt til at jeg vet ikke av mannen, sier hun. Matteus 8:8. Nu føying Jesu Krist vær av hesa vois, ta som mor hans Maria vær trolova Josefe, avur enn tei komu saman, vær hun funnet vid baden av halka andan. Ja, men Jesus, som sier, sonur Guds, tog at God feir hansara. Kraft hins haksta skulle skugga over Mario. Lukas. Og 35. Og angelen sverre og sier fra 34, og ta sier Maria ved angelen, hvordan skal dette være vidt til at jeg kjenner ikke mann? Jeg kjenner at det var samlev. Og angelen sverre og sier vi henne, halvje anden skal komme opp til, og kraft hins haksta skal skugga yver til, halvje anden. Det er funnet vi på at av halvje anden. Tu skal òsne hinn høyla i lotur som skal være fødder av ter, være kattla av sonur Guds. Høyla anden tók seg av hansara gittnai og føying. Tu han sonur Guds. Høyla anden gæt han. Kraft hins haksta skal komme yver til, og halvje anden skal komme på det. Og kraft hins haksta skal skugga yver til, til han skal komme, og han skal gjøre noe her. Gita Jesus og i målu ved henne. Så tar Jesus blir døptur. Matteus 3, fra 13. Ta kjem Jesus fra Galilea til Jordan til Johannes her, jeg vil ha døptur av honom. Men Johannes sutt i honom, sier han det, jeg har tørv av at være døptur av ter. Og kjemur til moin, og sverande sier Jesus vi, han løy til jeg være så nu, til jeg sva sømer til okken at oppfylle at det rettviset. Ta løy til han honom. Og Jesus, da han var døptur, fører opp bøyna veien, ut ur vattnen, han var nere i vattnen. Han stod ikke bare opp til øklar i vattnen, og fikk han en sjel av vattnet kort på høttet. Han var under vattnet. Det er tøtningen av døpet til å være dykka over i vatten. Så alt det der svasset av folkekirkene til gass. Og så himnene var åpna i hånden, og han sa Guds anda støya niur, lukka som en dikva, og lendande oppjå hånden. Sagt du, her har vi et sånn Guds. Menneskesonen og sånn Guds. Gjiten, Josef har ikke gjiten. Heilig anden. Så han sånn Guds, men også sånn Mario.
Så han mævur og han god. Jesus vil kalla av god og i skriftene. Til rødt og Bibelen vil han kalla av god. Til Bibelen vil halda fast vi, og som vi vita Gods ord. 4 Timotheus 3:16. Og utan strusmål, mykje løgndardommer godlig løgans, god, vær given til kjennar og i kjøten, at det stendur ikke ønsamalt. At Jesus er god, ta vita vi jo, hvis du var snakka. Johannes evangeliet, kapitel 8, og i byrjan var året var tja god, og året var god. Og i byrjan var året, og året var tja god, og året var god. En samme var i byrjan tja god. Öll ting var gjørt av honom, kvarjon, åren. Jesus. Og vers 14, og året var gjørst kjøtt, var gjørst, ikke gjørdist. Det var anker som gjørte det til kjøtt, året, ur himmelen. Men året en personer, en evig personer. Han ble båret ned til gjerrar og uilaten kjøtt, og dvaldist okkara mittlun. Og vi sko av dord hansara, dordina som er til øyngittene av fægirnum. Her er han sonur god, sagt du. Fotla av nøye og sannløyga, til øyngittene av fægirnum. Så Johannes 3:16. Til så elskar jeg god høymen at han gav sin øyngittna son. Øyngittna, sagt han var gitten av høylig andan. Han er øyngittne sonur gods. Og 4 Timotheus 3:16 er han god. Og i 4 Timotheus 2, i 4 Timotheus 2, vers 5, til at til ein god og ein mittlumgång og mævur, og mittlum god og menn. Her er det god fægir og okkun. Hvor er mittlumgång og mævurin? Mævurin Kristus Jesus. Han er okkara ombå. Og i Gamla testamentet i Øysene, Saudar, bei Daniel, Ezekiel og Isaiah, så ein kvann luikan menneskesynenen. Så ein menneskeson, da der så sjøvner, da så god fægir her, og en gamlan, og en etle gamlan i døven, til at han er stor, han er ganske ser eldre ut, ikke at endelig han er eldre. Men så der en menneskeson, også i Gamla testamentet, til at Jesus Kristus er en evig person her i himmelen, sagt du. Og ta i Jesus Jack og gjør, ta hver han øyne evig og i himmelen. Han var øyne i himmelen til han være gjør. Til goddømmen hever til serkjenne, til ei kjenne. Goddømmeren til å si, fægeren, sonen, halvtje anden, at her er og alle steder nærværende. Johannes 3:13. Og ønske mæver vil stige opp til himmels. Dette sier Jesus med han er gjør. Ønske mæver vil stige opp til himmels. Utan han som kom ned fra himmelen. Enn ta menneskesåneren som er i himmelen. At det sier han med han er gjør. Til han var også i himmelen. Halleluja. Ja. Så at ta i Jesu tjeneste byrja i, så måtte han døybast for å oppfylle alle rettviser. Og ta kom kraft heilig andans og på han, og det som hender at han har til at han vil drive ut i øyemørsen av frøster av djevelen. Særst du, ta han ble døyptur, ta kom anden på han. Og vi sa hos andas støyande nye lukka som en dikva og lendande oppjå honom. Til her oppe, eller her, til lukka som her. Så i kapittel 4, ta var Jesus løytur nyan av andan inn i øyuna, at være frøst av djevelen.
Men færre til Lukas, så sutja vi at og i Lukas 4, og Jesus verande fullur av halga andan og vendi aftur fra Jordan og var løytur av andan inn i øyina. Sart du, Lukas 3, 22. Her er Jesu daupur, og halga anden støy nyer og i lika mye skapi som ein digva og på han, og en rødd kom fra himne som sier, «Tu ert min hottalskei sonur, og her er vel toknaver.» Kapitel 4. Og Jesus verande fullur av halga andan. Her er han fullur av halga andan. Så fyrir han ut, vendi aftur fra Jordan, og var løytur av andan inn i øyina, verande frøstavur, verande 40 dagar frøstavur av djavnum, 40 dagar. Og aftan av ta frøstingina, så stendur ver 14. Og Jesus kom aftur og i kraft andans inn i Galileo. Han var ferdig fra å være fullur av halga andan til å genga fram i kraft og i kraft. Til tog at God var kommet, men Jesus var òsne mævur. Jesus var òsne mævur. Jesus kunde gråta og så vidare. Og han sovna, han var trøttur, han sovna her i båten. Og ute i Getsemane så be han visste hva han skulle. Men han ber feiren tenk at det bygger fra seg. Han ville slippe undan. Hva var det som rattest? Hva var det som svarta i blå? Han sa mannliga natura. Men så ta han bønne var avklara, ta det var oppgjørst. Og tar kom her vi stavun og svøren og teka han, tar røst i han seg. Og og i dirve djarvur sier, det mer til det kommer etter, så lett Jesar færra, og tar håp av etter hel og fotlo til gjerrar. Og fotlo til gjerrar. Hva er han akkurat sagt? Tar spurt etter Jesus, og han sier, han. Han. Ja, han måste vite hvor han er. Jesus Kristus er god. Og han sier, og blir slippen av under kraft og fått vatter etter. Merselt da? Ja. Og det som jeg vil si til at anker du sørst og Jesu mannlig og natturo, men det er akkurat som at han er her, han er tvei i øynene. Og han måtte komme som menneske, at han måtte gjerast øyne av okkon, at det er parster av frelsolærene. At God gjør det som øyne av okkara og gjekk under han identifiserer seg ved okkon, tog at han skulle brauta til banningsna som kom i okkon i syndafattelen. Tog måtte han frostast akkurat som vit, og loja akkurat som vit, og smakka hva det er å være med og være røyntur, vi tar med som frostingen som Adam var frostar vi. Egnana list, holdsins list, og lufsins dramblete. Egnana list, holdsins list, og lufsins dramblete stoltløyge. Et av oss nere, du skal gjerast voiser, og du var voisklauker, og litter opp, du var så avbæra voiser. Men tvillingen sa tog til stoltløyge. Og det sørst du at har som hevja seg opp ved å lære mer enn andre, og til bare kunnløyge, tar gjerast stolter. Tog det ikke rett, det er ikke godt. Jesus var avhengig av, eller han løyt seg opp, eller han var i partnerskapet, kan man säga. Vi har andan. Begge til han skulle komme og føast. Men Arna var døyptur, fra at han var hans matrang, du leser ikke om nekker kraftaverk nekkarstande, før han ble døyptur, og tar ikke om halv endans kraft i han.
Men han fer fra å være fotler til å genge kraft, at han er sikra førstingene som kommer. Tog kommer kraften fram, og så kan han handla, kan han virka i andans kraft. Han virka bare 3,5 år, og så vil han tidsen av løyve. Og så er det til, ta i han i deg, og han skal røysa opp etter. Hvor gjør det? Og hvordan røyser han opp etter? Røyser han opp etter andanen, og i andanen, eller av andanen. Anden gav han. Anden gav han kraft. Så du, inntil han sier døp, så er han unga tjenest du gjørst. Vi leser bare til at han vaks. Jeg legger meg ikke til. Han gikk fram i anda. Vi luttluna. Det stender om Jesus og Lukas 8:4, og badne vaks og vær størst og i anda vi luttluna. Hva er en anda? Hansara anda. Hva for andi er det? Han var jo også med over. Jesus sier likam og sal. Det så ikke vi i Gjerningen av Apostlene 2. Du vil ikke etterlette om en sal i helvete. Ikke i elden, men ut i rummen. Og Jesus har visselig sånn menneskeslige anda øysene, som over. Det er det som er at være menneske. Sagt du, videre menneske, og til å vite være frelst, så tenker Guds ande bostad og i okkon. Og Johannes 8, Romerbrevet 8 sier, «Sjálvur anden vittnar vi anda okkara, at vi er Guds barn». Det vil si, «Oi øyne menneske er menneskene ande». Og det er tun lufsande. Det er det som heldur, det er egentlig tjattnen av tunnen menneskeslige parste. Du har kjøttet, du har salene langer inne, og innast ui er tun lufsande. Det er kraften ut der, det er løyv ut der. Og i kjøttet nå. Og her stender at badne vaks og vær størst i anda. Til at han vaks, han ble medvidere, han lærte å være størst og i anda. Og i anda. Ikke anda noen, ikke ved stålene, og heller ikke i anda ved stålene. Det er slik bort til. Størst og i anda ved stålene. Hele anden er ikke ande. Han er ande, men han er anden. Det er ikke bort til å skrive her, og være størst og i anda ved stålene. Det er vært totalt utopisk, og slett ikke mening. Jesus hei visselig sin lufsanda. Men jeg får langer og brodere om at her, og for å spekulere hva så vi heilige andan, og øyder heilige andan ikke østene Jesu ande? Jo, til den anden han gav okken. Og Jesus gav han. Men Jesus er en personer. Og hele anden er en personer. Og færen er en personer. Jesus kom som maver, og som maver har han lika med sal. Så har han visselig østene mannligan lufsanda. Lukka som øytvart anna menneske eller maver, han var maver. Øysene. Ja, hvordan er han så god? Tog at menneskesåneren er en avgjør personer i himmelen. Han er annar personer ui tru øyntene. Og han er sånner gods, og han er god, og han er øystene menneskesåneren. Øystene i himmelen. Øystene er han kom til gjerrar, var han menneskesåneren ui himmelen. Og er han verdig å gjøre det. Tog at i himmelen er han en avgjør personer.
Jesus var livande gjørdur av andan. Vi har hukt på hans gittna, hans føying og hans dåp og salving, dåp og salving til samtidig. Men Arna blev salvaur, så var han personen Jesus Kristus. Han var ikke Jesus som her gjørdest Kristus. Og han var ikke medveren Jesus iver kvann Kristus andid kom. Iver hører ikke. Jesus Jesus Kristus. Det hans evige navn. Han ikke två personer. Han øyn. Men han fullvis medver og fullvis god og i øyn personer. Han ikke två personer. Det viktig ting. Og hatta søkja vi til fyrste Johannes brev. Fyrste Johannes brev 4, vers 2. Herav kjenna tid anda Guds, hver ande som gjottar at Jesus Kristus kommen, og i kjøtene av gode. Og hver ande som gjottar ikkje at Jesus Kristus kommen i kjøtene, ikkje av gode. Hver kom i kjøtene? Jesus Kristus, Jesus Kristus kommen i kjøtene. Og Jesus burde lære seg hver sier menn at de kan man sitere ting bare etter minnen som mangler alltid akkurst. La vi heldig bare slå det her opp. Det gjør han ikke. Matteus 16. Vers 13. Ta Jesus kom inn i breddanar av Caesarea Philippi, spurte han lærersvenner sina, sigande, «Kvann sier menn at menneskesonren det?» Kvann sier menn at menneskesonren det? Han sier det, og innvittelen her sier han menneskesonren. Menneskesonren det? Sverre bor i spurningen, og Sverre at han at han god, at han Jehova god, kom til kjøttet. Ikke fægre, men soneren. Det bor i spurningen, menneskesonren det? At kan man ikke åra som kvann sier menneskesson vera, som om han tås om menneskesonen og i tredje personen. Han tåser om menneskesonen og i første personen. Han vant at jeg tar vita hvor han men han spyr hvor henne sier at han Og så sier at han hadde ikke grammatisk såles, og vi har ikke sagt så. Det er ikke du som tåser, det er Jesus som tåser. Jeg har væring for hans tale og hans åre, hvis det ikke er det. Og tar satt og som sier at du Johannes døyperen, som Elias og Jeremias, et eller annet profeten. Han sier vi tar, men hver sier tid at de Som Petrus svarer, sier, du Kristus, sonerens livande Guds. Og Jesus svarer sier vi, han var siktene av du summen bare jævna til at kjøtt og blå her ikke oppenberet til det med fægermunn som i himne. Så for at noe vers langt nyer, i vers 20, ta alle i han lærersvannet sønnen etter anker mannen skulle sia at han var Jesus Kristus. Ikke bare Kristus, men at han var Jesus Kristus til personen som kommet i kjøttet. Han en evig person. Halleluja. Og her har vi skrivet 1. Johannes brev 4:2-3. Jesus Kristus kommet. Han personen. Jesus Kristus personen. Få til inn i bottelen. Glem det omkant i. At det viktige ting i godslærerne. Til samme godslærerne.
Ta Jesus så dør, hvordan blir han vakter opp etter? Vi færer til Rom 8:11. Rom 8:11 og Jesu navnet. Og andi hansara, andi vi stauren A, andi hansara, som røsti opp Jesus fra dem deio. Mismalt det. Andi hansara som røsti opp Jesus fra dem deio, andi fægersins, røsti opp Jesus fra dem deio. Andi hansara. Hvor røsti Jesus opp fra dem deio, andi fægersins. Og i tog bor òsni at fægeren hei en lot ui. Så du, fægeren kunne senda andan, men anden ikke et ampor. Anden ikke et tål. Anden personer. Du måste virkjenne til, og suttja til, han handlar. Hon var funnet vid baden av halka andan. Kraftens haksta skal skukka. Og dordens haksta, kraft. Men til hallig anden. Og ta jeg ble døpt, ta sa Johannes andan som øyna dikv, og likan i lyd som en dikv lenda ånden. Hikk, her kom hallig anden, og i sinne fytlo som personer liur, og til å hjelpe honom, til at gjøre kraft til tjernastene. Ikke det at Jesus ikke kunne handla, du vet, han godkommende kjøttet, men her var det suttjørsen til at trøyøynden hun samansett sånn at heilig andan, det som jeg kjenner heilig andan til liv og kraft. Liv og kraft og dord. Og til heilig andans søya, hans virke. Tog skapar god vi andasønnen og åresønnen, du vet. Anden livet og kraften. Ja. Så vi så ikke her i Rom 8:11 at det var ande fægersen som røsti opp Jesus fra dem deio. Ande hans som røsti opp Jesus fra dem deio dvølges utikon, ta skal han som røsti opp Jesus fra dem deio òsne livande gjerra tikkara deilige likam vi andasønnen som dvølges utikon. Fægeren ber så i bandi at han vil livande gjerra okra deilige likam, men det vi andan som bor i okon. By the Spirit that dwelleth in us. Men verset byrjar andi hansara som røsti opp Jesus fra dem deio. Så hele anden vakti opp Jesus fra dem deio. Du kan se fægeren vi andan. Men det ikke sånn at jeg skal vekje opp Jesus, hva skal jeg bruka? Jeg bruker hele andan. Og hele anden bare og ting. Han ikke ting. Han personer. Og en personer som så fer og vekjer opp Jesus. Fra dem deio. Og han bor i okkon. Og han skal løsne vekje okra likam opp. Ja, livande gjer okra deilige likam, til å si okra deilige likam. Ja, til begge nu, men til øysen tar vi skal russe opp, så vil da Heilig Anden kommer å spille en parstudie. Men Jesus kommer å spille en parstudie. Og lad oss søtje på tvei ting som Jesus sier. Og Johannes 5, til 28. Sannlega sier tikkun, tan tøymi kjemur og nu ta i dei skulle høyra rødd, Guds sonar, og de som høyra skulle liva. Til den som fægeren hever liv og i seg sjálvun, således hever han givet til sonen at heva liv og i seg sjálvun. Men hatta hever vi okkara opprørsna gjerra. Det han tåser om okkara opprørsna. Sannlega sier jeg tan tøymi kjemur og nu ta i deio. Ta i dei som dødja.
skulle höra röd Guds sonar, så tar jag blev uppvaktat och höra röd Guds sonar, og færen hever løyve seg sjálfun, han vil give sinnen at heva løyve seg, og løyve i seg sjálfun. Så sonen hever også en løyve at gjeva. Men det er ikke avtenkt hele andan. Så at færen, sonen og halvt anden tar arbeid saman. Færen gjeva på, og hele anden er kraften, men Jesus er så året, som allt hongur saman vi, og som allt heldur öllin upp. Han heldur öllin upp vi åre kraftar søgnar. Hebreerbrev 8:3, hver verande bjarsløgjen av dord hansara, og uttrykkeliga mynden av person i hansara, og haldandi upp i öllum tingun vi åre kraftar søgnar. Åre kraftar. The word of his power. Du kunde sagt kraftar åre kraftar, det vil si at disse tingene er jo 8. Åre og kraften er jo lukka som en patje. Hevur du bara annað så er det som du er å være, men det er året og kraften. Det er egentlig, og i andlig forstand, og i andlig forstand, så er det, for at til Genesis 8 på så god skapet, så er det Jesus og hele anden. Det er alt var skapet vi honom, Johannes evangelium kapitel 8. Utan han var ikke skapet av det som er skapet. Vi kvarjon åren. Og det er ikke bare et utopisk ting, et hotek til en personer. Atul Johannes 5. Til ønske færen hever lov i seg sjálvun, såleis hever han givet til sonen at heva lov i seg sjálvun. Og hever givet honom myndeløyga at halda døm øysene, av tøy at han er menneskeshåndren. Hva er det tøytning? Han er menneskeshåndren, han kan halda døm i okkon, til han er i tannforstand øyn av okkara. Han identifiserer seg vi okkon. Tøy vir dømur hilden iver mannaatne, men det var menneskeshåndren. Og hvordan er iver okkon frelstu? Vi skulle framføre dømstall Kristus. De gleda av som 18 av tusenar rujtje kom å ruse opp, de skulle framføre dømstall Guds. For bare at høyre til at høyre navn ikke finnes i Lufsens bøk, så vil jeg kasta i eldkjegven. Vers 28. Undrist ikke av hetta til at han tøyme kjemur og kvarjon ødel som er i grøven og skulle høyre rett hansara. Og skulle komme fram til som har gjort godt til lufts opprøsnar og til som har gjort ilt til heldømingar opprøsnar. Høyre rødt hansara, han skal røysa opp. Åre kraftar søgnar. Menneskjonen hever lov i seg sjálvun, men det er i samband vi akkar opprøsn. Så nu er han risen opp, han er ferdig oppatur, han er klatt seg ui atur dordina som han hei i himmelen er han kom til gjerrar. Til tar han kom til gjerrar, så avklatt han seg ein parst. Ikke så at han ikke vær Jesus Kristus. Det har vi langt å se. Og jotta vi ikke det. At Jesus Kristus er kommet i kjøttet. Så har vi et annet antikristus. Og det må være Jesus Kristus som en person. Ikke Jesus som gjørdes Kristus, men Jesus Kristus er kommet. Er han kommet, så vær han ångstand i året. Hvor vær her? Jesus Kristus. Han kom. Og det vil si at han er kommet. Det er ikke til at han er kommet, og Bibelen sier så han er så ferdig atter. Og han er kommet, det er ikke til
at ingen annar kan ta hans plass. Vi vet hvor han og det var han som kom. Vi vant nu hans ære kom, og han sier opp om hvordan hon verer. Zakaria 13:6 sier meg til at ta skulle suttje hans naglamerker. Halleluja. Hva det for svar i hånden tøyne? Halleluja. Filippe brev 2, fra 5. Læt i henda hoa være uittikken som øysten vær i Kristi Jesus. Kvør, verandi i forme Guds, han vær i forme Guds. Helt er ikkje råan at være jauner vi god. Han vær i forme Guds, og ta vær det. Helt han ikkje råan at være jauner vi god. Kvitt han vær til. Altså jauner vi god feir. Men gjør det seg av ongen omdømme. Og til å si ei muktelse, gjør det seg av ongen omdømme, og tåg på seg formen av en tænare. Han tåg på seg formen av en tænare, og var gjørdur, ikke gjørdist, men var gjørdur. Johannes 8:14 sier det samme, was made. Hele anden gjørde han, brøtte han, eller tåg han og gjørde han til manna, av gjørende. Og var gjørdur og lykkelag av manna. Og verande funnen hos nye som mævur, ei mukti han seg sjálvan, og gjørdes lujen at deia, enn ta deia krossens. Hvers vegna god òsni hefur hotlian i opphevja han, og hefur givet hon nåt navn som oma fri hvers navn. Til herren komin, han var i form i gods, helt ikke rann over god, jauner vi god til han vær til, men han avkladde seg. Edla gjør seg sjálvan av ongen omdømme, og tåg på seg formen av tænare, og gjør det lukkelag av manna, og fanns så oss nye som mævur, og ei mukte seg sjálvan, og gjør det lujen at deia, enn ta deia krossins, som mævur, medan han vær menneskjonen og sonur gods og gjør. Hvers vegna god òsni hefur hotlian opphevja han, og givet jo et navn som oma for hvers navn, for Jesu navn hvert knæ skal bodja seg. Av tingene i himne, og tingene gjør, og tingene under hjørne. Og at hver tunga skulle gjotta at Jesus Kristus Herre til dårdar Guds fægers. Jesus Kristus Herre. Fyrra Korint 12:2 sier enda at Jesus Kristus Herren. Vi tar en hakri oppenbering av dette her òsne. Han Herren. Han ikke bare Herre. Han Herren, og det bare Herren øyn. Det er jo ikke trutjar herrar. Vi trykker ikke på herrar mengar, eller godar mengar. Det er øyn Herre. Og her det øyn god. Ikke trutjar godar. Men oi goddømen trutjar personer, feiren, sonen og halvtjanten. Øyn samansetting. Akkurat som vi er skapt i Guds mynd, vi er likam, sval og ande. Har Gud skapt i Adam, så Genesis 2:6. Og Herren God mynda i mann av støve gjerrarenar. Han mynda i mann, høtt i her, arman, av støve, løyre, støve gjerrarenar. Og anda inn i hans næsar lussandan. Her er du likam og anda. Og ta likam og anda koma saman, og mever gjørdist en livande sal. Ta kjem salen. Fyrst er du likam, så fart du lussandan, og så og mever gjerst ta en livande sal. Likam, ande og sal. Hva menneska hever, hva mever Ja. Tror ikke pastor, men ein to. Men ein to, ja. Og lykka som
du kan skilja sal og anda og lyre merk suntur. Hebreerbrev 4:12. Guds ord mått mykje skilir, smyr jøgnum. Og skilir sundur sal og anda lyre merk. Det kan grøynast. Hatte salen, hatte anden, hatte lyre merk til seg kjøttet. Og særst du et likam, og et likam, så det likam tja honom, eller henne. Men det så salen og anden ferne ur. Du sørst bare ta en triing. Men det han personlig du sørst. Sommerløys, de som møter Jesus, møter gode, og i sinne fotle fytling, de har møtt gode. Møter du hele andan, så du møtt gode. Ikke en triing av noen, men og i fullt mat. Tøy at god god. Og her kan du ikke døyla hans under parstar. Men oi god trutje personer lukkaval. Halleluja. Kan være at jeg sier akkur som ikke sagt du, bare med jeg tås ut fra sånn som jeg vår lærte å skilje og suttje. Nekka som jeg sier ikke rett, så måste du solda det herfra. Og være to lærder av Guds åre og Guds anda. Johannes 12:18. Ongen mevor teker det fra mer, men jeg legger det nyer av meg sjálvun. Løyvsut altså. Jeg legger det nyer av meg sjálvun, og jeg har mått til å teka det, når jeg til å legge det nyer, og jeg har mått til å teka det atter. Hetta boi jeg har finnet av færmunnen. Jeg har mått til å legge det nyer. Det var hans egna valg. Han er mått til å si, han er myndløyga. Vald, kraft, mått, myndløyga. Til å legge det nyer. Og han er myndløyga om vald, kraft, mått til å teka det atter. Men vi tar langt å se i Rom 8:11 at ande fægersens vakte Jesus opp fra tommen deg. Ja. Så lasna arbeider der saman, sørst du. Ta i sitt høyre, så det ikke trudje godar, men trudje personer, oi gode. Det vet David. Jeg legger det nye av meg sjølven, ja. Hikk. Matteus 26:30. Jesus tøy han hei røpt atter vi herrar rødd gav opp andan. Jesus tøy han hei røpt atter vi herrar rødd gav opp andan. At geva opp andan til at anda ut til ikke høyla andan til lufsandan til vi kjenna som at andast eller at geva opp andan, ja. Gave up the ghost hadde åpenbart et gammalt uttrykk at geva opp andan til vi sier også at andas ut sørsta. Øyna for anda du ut for sørsta fyr. Men det virker som Jesus på en måte hever det ser ut som han styr av det. Han sier av oss ting, og så råper han vi herrar rødd. Og så djever han opp andan. Men hatta alt så som man kan halda seg suttja, men tvåst. Men vi tar langt å lise at han er valgt til å legge ned i sitt liv. Det vil si, han er rei av det. Men han valgte å gjøre det. Og han var kommet til tess.
Men han sa människans suja öttaist. Ty han var östning med, han svarta i blau. Og jeg ser man notten han fyrir, eller til notten han ble tidsin. Ty han rattist. Ja. Han gav upp andan, ja. Så har vi også skrivet her Lukas 8:55. Om Tabito. Som Jesus vakte upp fra deg. Her stender i Lukas 8:55, og andi hennara kom atter. Og hon røstust på en av veien, og han bei at gjeva henne mat. Hon var deg. Og hvis nær Jairus kommer og bønar han at han vet ikke opp at dødssyna. Og vers 4, og han sendte til ødel ut og tog i håndene av henne og kattleie sigande, Jenta, røyste. Og han tog skal komme til ødel de som i grøven skal høre rødde godt sånner, de som høyre henne skulle røyse opp. Her høyre enda jentan rødd godt sånner, rødd Jesu Krists god kommende kjøttet. Og andi hennar kom atter. Det vil si andi hennar lufsandi, menneskeanden. Og så alle med færden ur. Og lika med la her dett. Her måtte altså komme en agentur, Jesus Krist, som han agenteren som Gud kommer å bruke, eller som han agenteren og goddamene som kommer å kommandera. Ta i og opprøsning skal henta. Men ta i han kommanderar så det kraften som hele anden som den anden som bor i oss, som skal livande gjøre oss i okkara deilige lika. Og hver ande, eller kvosse Jack så Jesu Kristi opprøsning fyrir seg. Vi tar hokt etter hans gittneie, etter hans daubi og salving, til han byrja i sinne kraftartjenestun. Undrene blir av hente altså. Hvordan så vi Jesu Kristi opprøsning? Åpenbart kunne han haft røst seg selv han oppatter, men ja, han kunne. Til han god. Men vi tar langt belyset til i Rom 8:11 at det var ande fægersins som vakte Jesus opp fra deg. Så tar vi David. Så kommer vi ut i 4 Petrus brev 3:18. Vi leser altså Guds bibel, førske King James. Ikke til å si. Til Kristus øysene, 4 Petrus 3:18, til Kristus øysene hever øyna for lie. Fyrir synder, øyna for lie for synder. Hin rattvise for hinnar auratvise. At han måtte føre okken til Guds. Verande, ta det stendet verande, så det knutest at han løy for synder. Han er lie. Så vil det spesifisere, og han sier, hin rattvise for hinnar auratvise. Det er bare hver løy. At han måtte føre okken til Guds, til hver han løy. Så det pekar alt atter til han løy. Lie for synder. Hvordan løy han, og hver? Verande tidsen av løyvi og kjøtenen. Det knutest øysene atter til lie for synder. Han løy for okkara synder, ta han var tidsen av løyvi og kjøtenen. Han ser av pundsla, og det som løyte opp til hans deia, og så hans deie. Det var hans løying for okkara synder. Tid som lærer JDS at Jesus stod i andalige og måtte punslast i helvete for okkara synder. Tid lærer falskt. Det har vi så langt forsagt ikon.
fortalt ikon, eller sagt ikon, forsagt ikon. Verande tidsen av loiv i kjøtten, men livande gjørdur. Av andan. Livande gjørdur av andan. Quickened by the Spirit. Dette rett? Det har vi langt å se i Rom 8:11. At hatta bibelsk lære. Jesus var tidsen av loiv i kjøtten. Hva merker til at han var tidsen av loiv i kjøtten? Det merker til at så det her har vi kjøtt og andan. Vi tar Jesu kjøtt, men jeg har sendt så anden, men hver det Jesu ande, eller det heilige anden? Han var tidsen av loiv i kjøtten. Grunnen til at jeg sier at det til å vise at det kan ikke være andan vi luttelene ha. Tror at så har Jesus bare riset opp og i andan. Og det nærliggende nok til at folk tar for å halta, og det nærliggende nok til at lære til at han bare røyser opp, bare andi hans røyser opp, at han bare gonger i hamfer. Og det er dundrande falsklære. Og det har vært og tar som lærer til at det gnosticisme. Gnostikerne lærte også om til at Gud kunne ikke nærsta til evneslige. Og tog lærte der til at Jesus var ikke likamlig. Han var en andlig person. Og tar avnokta hans likamlige komo, tog gjør det ikke at Jesus Kristus kommet i kjøten og sagt opp. Og i kjøten. Tar avnokta hans likamlige søyo. Og så lærte det også til at han røyser opp bare som ante. Han står i anden. Tog kunne onker baptister en ta først baptister ur Larvik færa til inke indianerne, eller onker indianer her i Mid-Amerika, og være her og spela troboere, og toja bøyblene til tåra mal, og da det kommer til Heilige Andan, så kallar det Heilige Andan den store andan. Og den store anden for tøymon tar spiritistiske andane tar av finnes vi i alder, som tar reiast. Og i stedet for han skulle sagt at tan anden slett ikke Guds ande. Tan anden som Guds ande, han er til høyleie anden, og så videre. Luknande klottar kunne finne på at brøyta lam til grus. Ja, men så følelsen her man kan si her, det her var grus her, og så brøyta det lam til grus og annars lukt satanist lorst og gass. Anstikkelig. Folk som ikke har haft bøybene, som ikke kjenner bøybene, de må bare få henne, og de må bare vise dem myndig til å tekne dem seg, heter han sier, det er omgang haft her, men de bor ærestand i hjørnet. Hjørnet større enn at det øker her til byggva. Og så videre. Jesus var tidsen av løyv i kjøten. Det var hans løyving for jokken. Det tror han var tidsen av løyv i kjøten. Men han var livande gjørdur av andan. Det er rett, ja, til så dundrande rett. Rom 8:11 hever langt lært okkur det. Rom 8:11 hever langt lært okkur det. Vi vet det. Jeg tror nemlig at Gud sjálfur hever sett bøkene saman og i Bibelen og Nya Testamentet og i tur ræfylse til koma og at her supplerer på æra og fer ikke alle bare holter og bulter. Men halt øyna kaus og lære øyna avvisa lære. Ja. Halleluja. Victor og Dahl sier bare at Jesus var livande gjørdur og i andan. Det ikke rett. Han var ikke livande gjørdur og i andan.
Han var livande gjørdur av andan. Det var heilig anden som gætan. Det var heilig anden som gæt han. Det var heilig anden som kom av han vid kraft han ble døptur. Det var heilig anden som vakte han opp fra deion. Og det var heilig anden som lytte han til himmels. Det var heilig anden, og et skudj tog med i honom. Ha? Det var heilig anden atlan ved. Kraftgods. Kraftens haksta. Ja, halleluja. Ja. Gjerningar apostlarna 8:9, og tog han i tale hese tingene, med han tar skoa og, var han tidsen. Han var tidsen, hvor tog han? Han får ikke bare. Han byrja ikke av flottna. Han var tidsen. Og et skudj tog med i honom. Det vil si han var tidsen. Og så sykja der han for oppa til, så sykja der til et skudj. Det er ikke et sort regnskudj. Og det er dårdarskudj. Det er lukka som, det er kvitt sånn ljause. Men som også er akkurat som, ser ut som en skudj. Det er en ljaumer undan om. Et skudj tog med i honom ut ur eggsjøen torra. Halleluja. Og i Lukas 24:31, og det er bare og medan han var signa i tøyr, var han skildur fra tøymon og båren opp inn i himmelen. Båren opp, han var båren opp, og et skudj tog med til honom. Så jeg har givet der nå til å fotlo godslærerne. Så vidt er lærdur, så vidt er du er suttja, og ta fotlo godslærerne om Jesus Krist. Kristologiene kan ikke alt. Så nek som er klar på en tøyma. Og jeg har lige sannsyn i morgen, og jeg har løyd, jeg har googlet på 1. Petrusbrev 3:18, og i ødlun tekstus receptus biblion. Og sommer av dem sier og i andanen. De fleste sier etter andanen. After the spirit og efter andanen og Luther, jeg helt av Luther sier jøkken andanen, han sier også etter andanen. Etter. Så er du, det er sånn, hva bor ut hui? Du varst det til noe som en djupor fortalkingarspurningur men så hittar jag på der ensku reformationsbibeln her. Så man sier, oi, da jeg sier reformationsbibeln så er det fra Tyndale og fram til King James. Så man sier, oi, så man sier after, men så kommer man fram til her bibelna som reformatørene gjør det nere i Sveis. Så er det hun nøyter Släpper man på en nu. The Geneva Bible. Hon kom ut i 1503 og var utgiven i over 200 utgaven. Og 1595 er en kjent utgave. Men tar skriva by the Spirit. Men tar skriva Spirit vid Lutlund. Sagt du her tingen ångsten stendet da in the Spirit, men Spirit vid stauren. Og det lukka som holter og bolter. Det akkurat som at
at det griska det griska gjør som mun av stauren og lutlun. Og grikst sånn samansett at det ikke alltid, her standa øyla løyti av fyrirsettingun. Tingen standa og i fallunum. Jeg tror ikke lesa grikst sjálfur, men jeg har hørt det her. Så det til at det skal tøyast, så skal det tøyast rætt, og rætte tøytningen skal helst setast av blæje. Det vil si at grikslesaren, han må tøyta til, eller skilta rætt. Og i øynene hver i føre måste skilja ting rætt innanfor Bibelen sjálva. Og ta i spørningen kommer opp, hvordan røys Jesus opp? Hvordan røys Jesus opp? Han løy, han var tidsen av løy i kjøtenen, men livande gjør det åtte til andan. Men han livande gjør det i andan, det er ikke gnostisisme. Men han livande gjør det i andan ved lyttelen, så går han i hamfyr. Ja, hvordan hvis vi brøyder det til staurene? Livande gjør det i andan. Ja, men så får jeg finne på, og så sier jeg at vi vera endurfødt, og vi i Kristi. Så vi limer hans lika, men lika røys Jesus opp, han røys opp, og i andan. Nei. Jeg finner en gang tvilling for at det her i alle skriftene. At Jesus røys opp og i andan. Og her djever du falslæreren du djever falslæreren og nekka at det var sånne falslærer. Og vi tar som sier at Jesus døy i andalige. Tar så ikke at han røys opp. Han var livende gjør det i andan. Nå, men så måtte anden dødja. Det er det som blev livande gjørst, det man vel sagt hans dødja fyrst. Sørst du. Men styr du deg inn og veler fyrirsettingsna bei som av førskun. Det kunne jo også være vi andan, det vil si vi bruk av, vet av danskun. Men her du akkurat her, vi andan, vi bruk av andan. Altså var det god ferie som vi bruk av andan. Hva han i andan så? Han som personer? Jo. Ja, men så var det av andan, og ikke vi honom. Og så løyda man, kan det være av andan? Ja, Rom 8:11 sier til at det er antifersens som røste Jesus fra deg. Så det er visselige, sannhøyt. Og til at Jesus skulle ha risi opp, og i andan ved lyttelen, så ganger han i ham for, det, og til det som stender i Tjab Beie Viktordal. De kunne avnokta det, de kunne si at vi mener egentlig større, men hvor skriver det så lyttelen? Det borte, eller hva? De tror ikke til å få fingren ut ur nøsene, og vakna. Men om du så prøver, om du så setter 5 mans og 2 år at grøya og rodde opp i Bibelen tja Victor, så har jeg likevel brukt først King James. Det her er sånne ting. Lutta detaljer, altså, hvis jeg tid halda til at vi kunne bare rette på henne, ok, vi gjør en King James version av Victors av Bibelen. Vi rettar henne i 200 støvel. Her som det avvarska læren, her som det er viktig. Kan man så ståle på tikkun? Her som det er viktig, er ikke alle stand viktig. Er det ikke alle stand viktig? Det er aldri det er alle stand viktig. Jeg fann øynaferina i Tja Matteus.
Her som Dahl og Victor sier at 3 dager skal han ryse opp. Her sier King James, and the 3rd day shall he be raised. Be raised. Og den gamla danska sier, skal han reises. Varst du, be raised og røysast. Så det onker som gjør det vi han. Skal han reises? Ja, så spyr man, hvem skal reise han? Ham. Og man spyr enskund, shall he be raised? Who's gonna raise him? The Holy Ghost. Men skal han røysa, så gjør han det bare sjálfur. Og det gjør han ikke. Nu har vi det her. Jeg løy det etter, nu hittir ni, nu det her. Johannes 16:23. Og tar skulle drepa han, og hin 3 dagen skal han vera røstur attur. Og tar være avbæra sirkner. Skal han reises. Reises. Så du, det er omgang til at det her er ikke viktig. Da hadde det, hvis det vil rette det i øyne sted, så det rette. Nå, det skal rettast alle sted. Og det her vi ikke, så du tar kun til øyne ferie tøyt Erasmus, Robert Stefanus, Theodor Besa, så hadde det bare byrja her som enskor reformationsbibelen, der byrja av 1. 1500-tallet, der byrja av fauta seg, og så kom øyn ut 4 år etter, men ikke for jeg nekva forfylking, nekva trångt og sånt, kommer det opp her til at hver firesetting, hvert år blir stilla og stilla, tog jeg tar som arbeid ved Bibelen, tar høtt og atler hinner, tar kunne samanbæra, og så brukte der rattast og heppeligast, og hetta lærer sannløyga. Hetta er ratt, altså hetta stender røyndina, hetta i tråd vi lærerna ordentliga, hetta lærer ikke trovirri til nekka falslærer, sagt du. Og i andan og lærer trovirri til falslærer. Av andan gjør ikke hver falslærer at Jesus da i andalega. Tar heva det fra 1. Peter 3:18 og i falskum bibelen. Så kan du si, ja, men Kenneth Hagin og Kenneth Copeland det ikke bare King James brukare? Ja, brukare. Men ikke rett tryggvande og rett lærande bibeltryggvande. Tar brukare og viftare og siftare. Du kan lese opp ur en bibel og vifte vi henne, sifte vi henne, men så i neste løte så sier du at det er griska merker, og så først du, og du er ikke ansvirtig, sagt du. Du kan lese griks du 2 år, og ferdig jobb nok seminari, og du har nøklunda vi årabøgen og leksikonen at tog at løyde petti av tekster. Du maler for tog. King James tøyerne var så fører i griskun at tøy tåsa og saman av køynugriskun. Tøy dotte det så vel, og tøy kunne genga saman og tåsa saman av køynugriskun. Da jeg var unglingur, så var det bergtidsen av norrønnen, les norrønt og sånt, og så lærte jeg meg runastaver, så skriva jeg norrønnen tekst ved runastaven, og Jack så sånn og heia omkring vin, og jeg vin i Osland i Østene, men 80 år vin i Färjön. Her, og man godt kunne slønge akkurat font etter og få sverd, men det var bare lukket som i spallene. At trena seg øyne her. Hadde bare for å løse det her, så hadde det bare til. Du virkelig satt i røyet her, og da det ordentlige, så vel at du lyser alt av foten griskun. Og det ikke bare en lærd, men for å være en lærere. Ikke bare sånn lære reglene, men kan sette det bare ned og lese det, og skilje det alt ordentlig vel. Så det for nøkken.
til her og King James tøyerne våru. Ikke bare tekstlige og i hoan, men ta kunde også uttrykkja så vidt. Bruka det, tåsa det. Og da trener så vi har tåsa koinugriks sunnamiddelen. Det har vi hørt. Jeg har lyst det. Og til vigenga dagsins bibeltøyer at og det det kanskje tar av gjørene som kunne teljas av minni enn ødel fingrene og i håndene. Tøy at folk ganger ikke så lengt i sånne tingene i det. Det som folk ganger lengt ut til andre ting. Tøkni og telter og alt det. Men det som ordentlig gikk lengt vi at i 1500-tallet, det var tog som akkurat var kommet fram at den reformasjonene og at den renaissansene. Det var grekst og hebraist og de frøyene og tar lærdommene her som nødgjør da. Tog spørsmålet å holde opp vi King James-bibelene. Og her kom det av mål. 100%. Han aldri hjemme til. Og om ikke annet gjør det, så det bare tykkere tap. Men jeg vet så at jeg har valgt rett. Amen, halleluja. Amen.